Er vi mer ensomme, mer usikre, dårligere på grensesetting og har mindre sex enn før? Jakob Semb Åsmundsen er journalist og har nettopp gitt ut boka Fri, hvor han skriver om unge menns seksualitet og kroppspress. Vi har bedt han om å bidra med noen sannhetens ord om det han kaller vår tids største løgn, at vi er seksuelt frigjorte. Du bør kanskje investere mer tid på treningsstudio. Jeg setter vinen i halsen. Unnskyld, men hva behager? Ok, det er søndag ettermiddag, og jeg sitter på en bar i studentbyen min Haag i Nederland. Det er ikke en fremmed situasjon, og det er nemlig min 6. Tinder-date den måneden. Eller 7., jeg er ikke helt sikker. Nyttårsforsettet mitt var at jeg ikke skulle møte flere menn basert kun på utseende. Men her sitter jeg igjen da, med en høy, solbrun mann fra Argentina. Jeg tenkte ikke så mye over det dickpicket jeg fikk på forhånd. Alle sender jo det i dag uansett. Men jeg skjønner at jeg fort skulle tatt hintet. Da det kommer frem at jeg ikke vil ha sex på første date, så gjør argentineren noe jeg aldri har opplevd før. Han blir snurt og begynner å belære meg i hvordan dagens datingverden fungerer. Budskapet hans er enkelt. Dating er mer konkurransepreget og rasjonelt enn noen gang. «Jeg sier ikke at du har en dårlig kropp», sier han. «Nei, du har ikke akkurat sett den», svarer jeg. «Vi sitter fullt påkledd på en bar. Men jeg kan se at du ikke har godt trent.» Argentineren tar opp Instagram og begynner å scrolle nedover feeden sin. Han klikker seg inn på et bilde av en fyr som spiller volleyball i bar overkropp. Han er tynn, men ikke trent. «Sånn tror jeg kroppen din ser ut.» Jeg vet ikke hva jeg skal si, så han bare fortsetter. Klikker seg inn på profilen til en av disse selvskrytende fitness-gurene. «Men sånn kunne du sett ut. Søt og trent.» Argentineren konkluderer med at i dag, hvis man skal kapre noen og holde på noen, så må man ha en deilig kropp. Og selvfølgelig være smart, interessant, vill i senga og alt det andre. Jeg sitter og maper, men egentlig kun i fascinasjon. Fordi det argentineren sier er kontroversielt, men kun fordi han sier det høyt. Tidligere den måneden så fikk jeg servert en dose Max Weber på studiet, og det er han jeg har i bakhodet mens jeg lytter til argentinerens beretning om dagens kyniske datingverden. Weber så allerede på 1800-tallet med stor bekymring på den økende rasjonaliseringen av samfunnet. Han mente at, ting begynte å bli mer forutsigbart, og at effektivitet ble det nye samfunnsidealet. Han spådde at tid er pengetankegangen ville infiltrere eller penetrere intimsfæren vår og gjøre ting og fremmedgjøre oss fra hverandre og tømme verden for det som ved første øyekast ikke er perfekt. Han mente vi kom til å bli fanget i det han så poetisk kalte et byråkratisk jernbur. En tankegang som hindrer ekte menneskelige bånd. Og i det jeg sitter på min 7. Tinder-date den måneden og snakker nøkternt om hvor rasjonelt man må tenke for å finne noen i dag, så frykter jeg at vi er i ferd med å oppfylle Webers spådom. I dag så står individuell frihet i sentrum. Vi blir forventet å realisere oss på alle mulige måter, og vi nøler ikke med å skifte adresse, jobb og klær for å hele tiden fornye oss. Identitet er i dag en jobb som må gjøres, skriver psykiater Finn Skårderud i Aftenposten. Uten religion og kristne verdier så er vi i dag, mange av oss i hvert fall, overlatt til oss selv. Og vi må hele tiden reflektere over og jobbe for identiteten vår. En identitet som gjerne skal være så imponerende som mulig. Men, selv om vi tror at vi følger vår egne, unike, frigjorte vei, så mener jeg vi på mange måter egentlig er styrt av en individualistisk kultur. En kultur som produserer selvsentrerte egoister på samlebånd. Og dette her
det påvirker kjærlighetslivene våre. Jeg tror vi lever i det som jeg kaller Tinder-alderen. En tid der en bruk- og kastholdning har blitt mer normalt, og hvor langvarige, eksklusive relasjoner blitt vanskeligere å oppnå. Dagens høye krav og utålmodighet, som man kan kanskje kalle det, har gjort at det ubeleilige gjør at vi ikke har så lett for å gå inn i forhold, og det enkelt bryter det opp når man først i et. Dette bidrar til at mange av oss ender opp enslige, færre og færre gifter seg, og 4 av 10 ekteskap ender i dag med skilsmisse. I dag bor bortimot 1 av 5 nordmenn alene, og 1 av 3 av disse sliter med ensomhet. Vi får også færre barn. I 1970 så var fruktbarhetsraten på 2,5 per norske kvinne, og i dag så den på 1,56, det laveste noensinne. Det ser ut som mannen faktisk trekker det korteste strået. 28% av menn barnløse, mange flere enn de 5-10% som sier at de ikke har lyst på barn. Dagens datingkultur gjør heller ikke at vi har mer sex. Ifølge NFKS så sa 31% av nordmenn i 1987 at de ikke hadde sex eller hadde hatt sex bare én gang siste måneden. Og i 2007 sa 40% det samme. Nedgangen var størst blant de mellom 25 og 39 år. Fra 1987 til 2017 så ble antall sexløse doblet, fra 15% til 32%. Det viser seg kanskje da at effektiviseringen har på mange måter fremmedgjort oss fra hverandre. For når det alltid en potensielt bedre match bak neste sveip, så presset høyere og lidenskapen svekket. En annen mulig grunn til dette her, sexnedgangen altså, vårt veldig unaturlige forhold til kropp. I selvrealiseringens navn så flyter det av struttende pupper og stramme rumper på sosiale medier. Vi oss selv, sier mange, men disse kroppene jo ofte redigert før de ser skjermens lys. Og for å oppfylle disse kravene, eller forsøke på det, så pådrar mange seg dårlig selvbilde. Ifølge rapporten Prosjekt Perfekt av Press så ønsker 7 av 10 unge jenter og halvparten av unge gutter å endre på kroppen sin. Vi ser utvidelsen av et marked av tjenester som skal utnytte denne usikkerheten, fra slankekurer til botox til intimkirurgi. Beskjæring av kjønnslepper faktisk det skjønnhetsinngrepet som vokser raskest i popularitet. Så jeg faktisk litt bekymret. Jeg bekymret for at Max Weber hadde rett, og at vi skal redusere hverandre til objekter. For at vi skal ha forvridde forventninger til hverandre som ikke har rot i virkeligheten. For at vi skal glemme hva det vil si å skape ekte relasjoner, og for at vi skal ende opp ensomme. I boka mi Fri, fanget i en seksuelt frigjort tid, utgitt på Spartacus forlag, så skriver jeg om hvordan det var fanget i dette jernburet. Og jeg oppfordrer oss til å ruste oss til ny seksuell revolusjon. Personlig skal jeg øve meg på å senke kravene. Jeg skal gi meg selv og andre flere sjanser og tid. Og jeg skal aldri igjen la noen fortelle meg at jeg skal bruke mer tid på treningsstudio. Det på tide for oss å kjempe tilbake. Det på tide å redefinere hva frihet virkelig bør være.